gjøre en del flis med en stor, fin familie. Enten man på land eller til sjøs, Philip. Det sant at dere musikere har en dame i hver hand? Nei, det ikke sant. Ikke sjøfolka heller, tror du? Jeg vet om en som hadde en dame som het Anne-Marie. God gammel dansk slager og gammel på venner Fredrikstad, så det passer jo veldig fint. Eller rundvals faktisk, og det noen som har lyst til å danse litt på utsiden av disse storene som jeg har satt opp, så det lov til å komme opp og danse litt. Fint å få litt sånn, her kommer en god gammel.